Er smått alltid godt? Rolf Steffensen er ordfører i Hamsuns rike, Hamarøy. Er opprinnelig fra Tranøy. Han har vært ordfører siden 2007 og leder Saltens regionråd. Og har vært med i fylkesmannens ressursgruppe for kommunereform. Han har vært ordfører denne perioden, velger å gå tilbake til prestegjerninga til høsten. Og det er et samfunnsarbeid det også. Vær så god, Rolf. Ja, tusen takk, Roger. Veldig hyggelig å bli invitert og være en kommunestemme inn i denne store debatten, som for meg handler aller mest om det som har vært tema både i går og i dag, nemlig innovasjon og utvikling. Og når jeg nå skal snakke, så vil det selvfølgelig være preget av den virkeligheten som jeg kjenner ute i en liten kommune med knapt 2000 innbyggere, 1800 innbyggere, og den kommunen i Salten som har kanskje lengst, eller ikke bare i Salten, men i Nordland, kan man godt si, som har lengst vei til mange av disse viktige funksjonene som vi ikke er i stand til å ha selv, for å si det sånn. Så det ligger der som et sånn bakteppe for det jeg skal si, men likevel så vil jeg ha kanskje litt andre innfallsvinkler enn det vi ofte hører. Ja, jeg har lyst til å begynne her. Jeg har holdt dette foredraget mitt noen ganger. I hvert fall delvis det samme. Men jeg har lyst til å begynne på en litt annen måte, for ikke så tvil om hvor jeg faktisk står når det gjelder synet på mitt eget samfunn. For når jeg ser meg om i Hammarøy, så er det et veldig innovativt, utviklingsorientert samfunn jeg får lov å være leder for. Og jeg opplever at lokaldemokratiet på sitt aller beste fungerer veldig godt, også i små samfunn. Lokalkunnskap, lokal kjennskap har stor betydning for det vi får til i våres kommune. Og jeg er ganske sikker på at andre ordførere, andre politikere, andre kommunalt ansatte og innbyggere i små samfunn, de vil kjenne seg igjen i denne beskrivelsen. Og noe av det vi har, som vi setter stor pris på, det er korte beslutningsprosesser. Det er kort vei fra en idé til at vi får realisert den ideen hvis den viser seg å være bærekraftig. Og vi ser at vi får til veldig sterk involvering og god forankring når vi vil noe. Nettopp fordi at det er så korte beslutningsprosesser. Og vi ser det også at småsamfunnene, kanskje i mye større grad enn i de store samfunnene, gir stort rom for ildsjelene, og det er også viktig for å få til innovasjon og utvikling i småsamfunn. Når det er sagt, så er det veldig mye mer som skal sies. I Hammarøy, som jeg sier, så er det et samfunn der vi er vant til å jobbe innovativt. Vi er veldig utviklingsorientert. Dette er en av de tingene som vi har blitt kjent for de siste årene, utvikling av Hammarøy-modellen. Dette er jo et eksempel på samarbeidsinnovasjon som vi hørte om i et av de tidligere foredragene. Der kommunen sammen med næringsliv og Husbanken er i stand til, uten å bruke en kommunal krone, er i stand til å utvikle en boligmodell der vi får realisert over 100 boenheter i løpet av 3 år i en sånn kommune som våres. Det synes jeg er ganske enestående, for å si det på den måten. Og jeg tror ikke at dette ville skjedd på samme måte om Hammarøy hadde vært en større kommune, eller om den hadde vært ledet på en måte fra et annet sted enn der vi selv faktisk lever livet vårt. Da vi fikk den nye regjeringen for ikke så veldig lenge siden, så var dette en budskapet veldig fort. Vi fikk altså et kommunal- og moderniseringsdepartement. Et kjempestert signal. Hovedbudskapet var at landet trengs større og mer robuste kommuner. Jeg tok regjeringen på alvor. Bare få dager etter valget så var jeg i kontakt med Avisa Nordland her i Bodø og ba om plass til å si noe om hva jeg trodde kunne være en vei videre, nemlig en stor Salten kommune. Og jeg ser at det er akkurat det samme som NHO for ikke så veldig lenge siden har tatt til ordet før. Det er mange gode grunner til det, og igjen, utviklingsperspektivet er mitt perspektiv. Ikke uvesentlig, for å si det sånn, eller ikke uventet kanskje heller, så var dette responsen. Det var dagen etter oppslaget som jeg nettopp viste. Så var det noen av mine kollegaer i Salten som hadde en litt annen innfallsvinkel. Og det er kanskje Åbo-syndromet vi gjenkjenner våres her. Altså, hos oss er det Bodø som er den store, stygge ulven, som er skummel å samarbeide med.
Du skal ikke raljere over dette, for det var gode innspill som kom som umiddelbart på det første innspillet mitt. Men mitt spørsmål når vi diskuterer kommunereformen, hva ser vi da? Hva vårt utgangspunkt? Hva slags perspektiver har vi? Hva ser vi og hva ser vi ikke? Hva vi blind for? Hva blindsonen vår? De store utviklingsperspektivene opplever jeg blir borte et kommunalt selvforsvar som grenser til selvbedrag. Tidligere i dag, en av foredragsholderne her satte ord på, og jeg tror det var fra ekspertutvalget, altså dette med den demografiske utviklingen. Dette jo kjempealvorlig. Altså, hvordan blir det med, altså hos oss kampen, det handler om skolestrukturer, det mange små kommuner som har det også. Men vi går mot en situasjon der vi ikke har elever. Så alvorlig det i enkelte kommuner, også i Nordland. Og det klart at vi nødt til å, altså nå går vi og bærer på en hel masse ting, og for å kunne klare å orientere oss på nytt, så vi nødt til å slippe tak i noe av det vi går og bærer på, for å så kunne ta opp noe annet, og på den måten prøve å søke en ny utvikling til erstatning for den som nå forvitrer rundt oss. Jeg tenker, hva kunne ikke kommunene vært med større fokus på utvikling i stedet for bare å beholde og bevare? Jeg føler at vi står med ryggen mot veggen hele tiden. For ikke å snakke om dette perspektivet som Ivar Kristiansen i NHO Nordland drog opp her forleden dag i Avisa Nordland. Når vi ser at det skjer store endringer i forhold til den næringspolitikken og de utsiktene vi har hatt, for eksempel i forhold til olje og gass, og hva gjør vi da? Når vi ser den utviklingen som skjer internasjonalt. Og det er klart at han har et poeng. Dette er det jo ikke bare Bodø som skal bekymre seg for i Nordland. Mitt poeng, både som ordfører og som leder i Salten regionråd, det er jo at fellesskapet skal bekymre seg for dette. Og på en måte søke den utviklingen. Og vi har noe å bidra med i den utviklingen. Vi kan ikke bare overlate til Bodø kommune eller til Nordland fylkeskommune og ta hand om det. Så hva trenger vi da? Jo, vi trenger administrativ leder- og fagkompetanse. Vi trenger strategisk ledelse. Litt av det som jeg tror vi har hørt fra Danmark, den utviklingen der. Jeg kommer litt tilbake til det. Der nærings- og samfunnsutvikling kommer i hovedfokus. Og da må vi ute i kommunene, hvis vi skal få det til, også i de små kommunene, så må vi ha en økonomisk kompetanse. Vi må ha en planleggerkompetanse. Vi må ha en ingeniørkompetanse. Vi må ha økonomiske ressurser av en dimensjonering på en måte og en virkelighet som ukjent per i dag. Men så dette da. Jeg spør meg, hva trenger vi? Og dette et perspektiv som jeg hører ingen snakke om. Og det kanskje en avgående ordfører som må snakke om det. Men den politiske kompetansen, hvordan det med den? Vi trenger, det tror jeg alle enige om, et robust demokrati også i fortsettelsen. Er det robust, det demokratiet vi kjenner, sånn som vi kjenner det? Vi trenger politikere som søker en større og mer helhetlig utvikling, og som da altså ikke bare er opptatt av vedlikehold og selvforsvar. Det min påstand. Litt om en virkelighet som jeg også kjenner godt. Hammarøy er en av 11, tror jeg det, Robek-kommuner, ja, 11 kommuner av 44 i Nordland som på Robek-lista. Vi har per definisjon store utfordringer. Og vi ser, hvis vi holder unna de tre øverste kommunene her, som har en spesiell grunn til at de havner på Robek-lista, så er det fellesnevnen også, hvis vi holder unna Vestvågøy, som jeg har forskjønt fra fylkesmannens side på dette tidspunktet, jeg vet ikke om de der fortsatt på Robek-lista, men at det skyldtes en teknikalitet mer enn noe annet, så fellesnevneren små kommuner. Og vi vet at det også flere som på full fart inn i Robek-lista, og det vanskelig å komme ut. For noen år tilbake, ikke veldig lenge siden, så gjorde fylkesmannen i Nordland fikk gjort en undersøkelse ved hjelp av Ekon, altså denne Pøyre-undersøkelsen, hvorfor kommuner i Vesterålen oppført i Robek-lista. På det tidspunktet så var det flere kommuner der som var på Robek-lista. Og det de fant ganske interessant, og temaet fortsatt politisk kompetanse.
Det de fant på bakgrunn av de undersøkelsene gjort i disse fire kommunene, var kommunepolitikerne hadde svak kompetanse på regnskap og økonomistyring. Videre, lokal partipolitikk og kortsiktige valgtaktiske hensyn dominerer over helhetlige og gjennomførbare løsninger. Og det viktigste funnet, politisk unnfallenhet, det vil si krevende og tøffe omstillingsprosesser utsettes i det lengste. Vi håper det går over. Eller at vi kommer oss over denne kneika også. Og så er det kanskje ikke så farlig å være på Robek-lista. Enn så lenge. Det er mange ting som tenkes så mye som sies rundt dette. Men dette er en viktig undersøkelse som jeg tror fortjener oppmerksomhet. For den sier noe, den retter blikket mot den kompetansen vi politikere skal og må ha for å spille vår rolle på en god måte. Ja, demokrati og politisk kompetanse i små kommuner, små samfunn. Jeg har reflektert mye over det. Jeg har vært ordfører nå i snart 8 år, så jeg begynner å få litt erfaring. Men det blir sagt i veldig mange sammenhenger at demokrati, altså en av grunnene at vi skal opprettholde på en måte små kommuner og mange kommuner og den strukturen som vi har i dag, til forskjell fra sammenslåing i større enheter, det at demokratiet vil være så mye bedre på en måte. Det sikrer større deltakelse, flere får være med, og så videre og så videre. Større nærhet, avstand er et problem. Men min opplevelse er stikk motsatt i mange tilfeller. Det er krevende å få til gode demokratiske prosesser i små kommuner. Det er på en måte fritt fram, mer enn vi liker og mer enn vi snakker om i hvert fall, for hersketeknikker. Der nærheten brukes for det den er verdt. Og jeg opplever at partiene og ideologiene, tenk bare på alle kommunene som har ulike varianter av bygdeliste og felleslister og Gud vet hva, de står i fare for å utspille sin rolle, altså de faste, vanlige politiske partiene. Og der smått blir stort og stort blir smått, mangel på kunnskap og forståelse for helhet og sammenhenger blir borte. Så spørsmålet om politisk kompetanse er viktig. Og jeg spør meg jo nå, når vi står i et valgår, og vi jobber intensivt for å klare å få opp gode lister, når blir rekrutteringsgrunnlaget for politisk deltakelse for lite og for svagt i småsamfunn? Belastninger, og det er også viktig, ved å inneha viktige verv i småsamfunn uten tilstrekkelige sikkerhetsnett, er stor. Og jeg opplever at helhetspolitikeren, som ofte er en liten kommune, lev et ganske utsatt liv. Og ikke bare politikeren, men også politikeren sitt nettverk, familie, nære venner. Det er sannelig ikke bare stas å bli på en måte hakkekyllingen i lokalavis og i sosiale medier. Jeg har koblet meg av alt det der, alle politiske forum på Facebook. Jeg tåler det ikke. Og jeg tenker at fristelsen er stor til å begynne med det vi på godt norsk kaller for pleasing. Altså, ja, de får det nå som de vil ha det. Kan være stor, jeg sier ikke at det er sånn, og jeg stritter imot alt det kan. Og vi har hatt flere oppslag i høst. Dette er rådmann i Fauske, som tar et heidundrende oppgjør i Avisa Nordland i forhold til hatet på sosiale medier, som han opplever politikerne i hans kommune rammes av. Og jeg spør meg, får vi de politikerne de fortjener? Og her ser vi oppslaget over 2 sider inne i avisen med ordføreren oppe til venstre, og de har hatt tøffe prosesser i Fauske kommune, som veldig mange andre kommuner har hatt. Og jeg hadde en tilsvarende. Han tok et oppgjør i forhold til det som rammer politikerne. Jeg tok det motsatte i forhold til det som rammer administrasjonen. For det ser vi der også, særlig når vi jobber med skolestrukturer og den type ting, så er alt på en måte i spill. Da stiller vi opp med hver vår rådmann, i stedet for å lytte til den som har faktisk jobben. Folk flest ser heller ikke forskjell på politikk og administrasjon. Det opplever jeg i utfordring. Folk flest har liten forståelse for helhet og konsekvens. Nå tegner jeg et litt sånn dystert bilde, men det er klart dere skjønner at her er det nyanser. Det er ikke poenget mitt å ikke spissformulere. Jeg må spissformulere for å få det fram. Så den store faren som jeg prøver å beskrive, det er også et lokalsamfunn i forvitring. Vi ser en politisk forvitring, altså en rekrutteringskrise, i hvert fall noe som ligner på det. Vi ser at selve demokratiet er litt sånn, det kan ligne på et skinndemokrati mer enn et reelt.
Vi ser at lokalsamfunnet da, som jeg sier, forvitrer, små ressurser, feil fokus, feil folk, gjør at det vi har av utviklingspotensial ikke kommer til sin rett. Det er klart at når grenda og kampen for grenda sine interesser blir viktigere enn om vi får tatt ut det enorme potensialet vi har innenfor havbruk, eller mineraler i Hammerøy, eller kraft, eller hva det måtte være, så har vi et problem. Så vi er på etterskudd stadig vekk, og vi er særlig på etterskudd på planleggingssiden. Kvaliteten i tjenesteproduksjon blir for dårlig. Det er jo ikke alle som ser. Noen mener vi har fantastisk god kvalitet. Men på enkelte områder er det ikke sånn. På enkelte områder er det ikke sånn. Men vi innbiller oss at vi har en fantastisk kvalitet, og det er ikke bra. Erfaringen fra Danmark, jeg håper Eva Sørensen at du kjenner igjen i forhold til det som jeg ser her. Dette er altså, jeg prøvde å høre godt etter da vi hadde foredrag i lag på universitetet i høst, her i Bodø. Og jeg merket meg at det som du sa da, det var at kommunene var blitt mer profesjonalisert i sin saksbehandling. Større oppgaver har gitt mer makt og innflytelse til kommunene oppimot stat. Det har blitt mer prestisjefylt å være kommunepolitiker. Det er det definitivt ikke i dag, i mange tilfeller, hos oss. Og kommunene er blitt mer innovative på alle områder. Gode prosesser gir godt resultat, tenker jeg. Prosesser for god integrasjon. Altså, nå tar jeg et steg videre inn imot det som måtte bli den framtidige strukturen. I kommunen. Jeg vet ikke hva det blir, om det blir en stor Salten-kommune, eller det blir kanskje to kommuner i Salten. Men jeg tenker at noe må skje, det er helt opplagt at noe må skje. Det er ikke, for meg er det ikke et alternativ at Hammerøy kommune fortsatt skal være sånn som den er i dag. Det endrer ikke på det faktum at det er Hammerøy-væring. Altså min identitet, som noen har vært inne på, berøres ikke av det. Jeg vil fortsatt være Hammerøy-væring i en sånn ny sammenheng. Men jeg tenker også en god integrasjon, strukturelt, organisatorisk og på andre måter, må legges til rette for. De små kommunene må og skal ikke forsvinne inn i de store kommunene. Og da blir det viktig hvordan vi snakker, hva slags ord vi bruker. Og det er også forferdelig viktig hva slags ord Bodø kommune snakker. Altså bruker da. Skal vi bli en del av Bodø? Skal Bodø på en måte forbarme seg over oss andre? Nei. Altså, jeg er ordfører i en veldig autonom og selvbevisst kommune, og folk som bor der har den holdningen. Og jeg tenker at Hammerøy, Sørfold, Beiarn, alle de andre små, skal ikke bli som Kjerstad, bli en bydel i Bodø. Men vi skal møtes i lag som likeverdige parter, og vi skal finne på noe nytt i lag. Vi skal utvikle en ny Salten-kommune, gjerne det. Og jeg tenker at bare autonomi og likeverdighet kan gi en vellykket prosess og et godt resultat. Dette er viktig å grunne på for de som skal jobbe videre med akkurat det. Så mine foreløpige konklusjoner er dette. Jeg tror at en Salten-kommune, en stor kommune, vil ha mange fortrinn i et utviklingsperspektiv. Og da er det på, som jeg har sagt før, disse store, viktige områdene der vi har stort potensial for utvikling. Havbruk, altså husk på det, i Salten så er Bodø kommune sett jo bare med en bitte liten prosentandel av det store arealet. Mange av ressursene i Salten er jo utenfor Bodø kommune. Altså det sier seg på en måte selv at vi må legge alt det her i potten og utvikle. Men så har vi jo mange ting også her i dette samfunnet som er utrolig viktige. Og jeg har bare merket med universitetet i Nordland her på som altså kompetansebyggingen. Også Høgskolen i Narvik er utrolig viktig i dette i forhold til det med ingeniørutdanning og sånn som vi trenger mye av i Salten fortsatt. Jeg ser at mange andre mindre alternativer ikke vil kunne løse dagens og morgendagens utfordringer, men kanskje heller bare fortsette å løfte grenda og kommunestridighetene til nye høyder, og det trenger vi ikke. Dagens kommuner kan leve videre og videreutvikles innenfor en kommunedelsstruktur. Det er mitt bidrag inn i den organisasjonsdebatten. Altså en kommunedelsstruktur som gjerne kan minne litt om Oslo og bydelsutvalget og den type ting, men der vi altså har altså en kommunedelsstruktur med både en politisk ledelse, et politisk valgt med myndighet, organ, og en administrativ ledelse.
Og der lokal samfunnsutvikling, det er litt sånn det bildet av Hammerøy-modellen, må være en av de tingene som vi må kunne jobbe med videre ute. For jeg tror ikke at det vil bli bedre ivaretatt enn der vi på en måte kjenner nøden aller mest på kroppen. Alternativet er å gi slipp på generalistkommunen og fortsette med å utvikle nye interkommunale samarbeid. Men der har regjeringen sagt at generalistkommunen skal bestå, og regjeringen har også sagt at fylkeskommunen, eller i hvert fall regionnivået, skal bestå. Da er vi ved veis ende, og klokka er akkurat 20.